Ja, vi er i Burfjord, lørdag 26. november. Her er det springflo. Vi kan se at havet er på vei. Her kommer havet. Hvor langt skal det komme? Det vil tiden vise. Men det er sne og... Hæ? Godt tenkt, ikke akkurat nå. Men det er ikke det, har du lyst på et stunt, så skal jeg filme. Det er bare å hive alle klærne og hoppe i det. Ja, men...